jingle I starten her da. Det vel den. Det ikke den. Hvor har jeg den? Det der? Nei. Velkommen til Grorud Gutt Hei, den offisielle podcasten med og om Grorud IL. Mitt navn Stian Kjelstadhammer I studio I dag. To herrer som begge inne I sine første sesonger I Grorud. Preben Ass, velkommen. Tusen takk. Nidal Ulanti, velkommen. Tusen hjertelig, Stian. Bare hyggelig. Hvordan har tiden vært så langt I Grorud, Preben? Nei, tiden I Grorud den har vært veldig fin. Funnet meg godt til rette og livet smiler. Ja, men det bra. Intet bedre. Du har jo vært med gjennom hele preseason, Preben Nidal. Du kom jo etter at sesongen har vært I gang. Hvordan har det vært for deg så langt? Nei, jeg har blitt tatt veldig godt imot for både trenerapparat og spillere og folk I og rundt laget egentlig. Så kunne ikke hatt en bedre velkomst egentlig sånn sett. Så det har vært greit å komme I gang med treninger og blitt kjørt litt og få happy litt liksom. Så det har vært gøy det. Ja. For du var vel teknisk sett uten klubb ved nyåret. Hvordan var det prosessen funket nå når Grorud tok kontakt? Nei, da var den egentlig relativt raskt egentlig. Var jeg faktisk her for å klippe meg hos en god kompis Hosni, ja. Som skulle klippe meg nede. Og så fikk jeg fort en telefon fra Alrik da, om det kunne vært noe. Så tok vi en prat sammen, og så ble vi enige egentlig. Da. Så følte det riktig for begge parter. Ja, men det kult. Preben, du var jo på lån I Levanger I fjor. Mm. Levanger som gjør det veldig sterkt om dagen I NM og I Obos-ligaen. Når var det, men du var Ranheim-spiller da, teknisk sett. Men når var det kontakten med Grorud startet for din del? Skal vi se, når var det da? Det var vel rett på nyåret her, første uka på nyåret. Så litt sånn som I Nidal egentlig at... Når Alrik tok kontakt, så som jeg sagt før, og det føltes veldig riktig ganske tidlig. Så det ble en relativt kort prosess, så det tok vel et par-tre dager, så satt jeg på flyet, så det var fint det. Du var jo med på noe I fjor, som det egentlig bare Thierry Dabove I dagens Grorud-tropp, som har vært med på før. Og det jo et opprykk til Obos-ligaen. Hva husker du av den følelsen av å nå det målet? Det jo det man jakter hele tiden selvfølgelig. Jeg tror ikke du får noe mye deiligere opplevelse enn et opprykk uansett divisjon tror jeg. Så det var en sinnssyk opplevelse. Selv om jeg skulle gjerne vært litt mer delaktig enn jeg var mot slutten av sesongen. Altså det jo forskjellige grunner til det selvfølgelig. Mm. Men det alt I alt det var stort for Levanger det jeg satt pris på dem og stolt over dem leverer nå. Nidal, var du med I Oppsal-troppen før 2019? Ja, jeg har vært med på to opprykk der, ja. Ja, ikke sant? Du var jo blant annet med deg med sist de var I Postnordligaen 2019-sesongen. Hva husker du av den sesongen? Nei, jeg husker egentlig det var litt lignende. 4-4-2, direkte spillestil og mye rett og slett løping egentlig og kriging for å rykke opp. Men opplevelsen av å rykke opp de to gangene var veldig, veldig... Gøy faktisk, det var mye glede. Tror ikke man tenkte så mye på det, og hvor deilig det egentlig var før det hadde gått inn da. Når man fikk den gledesrusen og fikk samle seg I garderoben spesielt etter matchen og opprykket var sikret. Det lenge siden jeg har hatt så mye gledesfølelser siden egentlig. Da satser vi på at det blir flere av de følelsene mot slutten av året. Det ble 6 mål for Levanger I fjor, Preben. Et hat-trick. Husker du mot hvem? Det var mot Orkla I køppen. Stemmer det? Så, ja da, det var fint det. Vi stilte jo greit lag, så det var greit å få den. Ja. Og bortsett fra køppen, så ble det jo 3 mål I serien gjennom hele året. Per dags dato så har du jo skåret 3 mål for Grorud, og jo så vidt ferdig med april. Hvor mange blir det I året, tror du? Jeg har satt meg et mål, og så har jeg det for meg selv, faktisk. Men det fint å være ajour allerede med målene I fjor. Så, som jeg har sagt tidligere, så tillit, det alt I fotball. Og hvis man har tillit, så slipper man seg løs, og da det mye som løste. Da tar vi en ny prat da, I slutten av året, så ser vi om vi nådde det målet. Ja, det skal vi.
Toppskårer for Nordstrand i fjor, Nydal. Det er vel av det jeg ser her, ditt høyeste skåringssnitt på et år. 15 mål på 27 kamper. Hvordan opplevde du de 15 målene der, toppskårer? Det var veldig gøy. Det var noe jeg jobbet målrettet med egentlig fra preseason av. Hvordan jeg kunne være mer distinkt. Altså, det handlet mer egentlig om å komme meg i de rette posisjonene. For jeg har alltid visst og har vært kjent for at jeg har et bra fot og bra avslutningsferdigheter, men å komme meg i de riktige rommene og lære litt fra andre spillere generelt, profesjonelle spillere. Og jeg føler egentlig at det hjalp meg veldig mye egentlig. Det var litt små korrigering på video og sånne ting, og så bare raste det på egentlig. Og når man først er i gang, så blir man bare mer og mer sulten egentlig. Hvor mange mål blir det i året? Uff, så langt har jeg ikke tenkt, men jeg har ikke bestemt et fast mål egentlig, men for meg så er nesten assist og mål det samme. Mm. Så lenge jeg kan bidra til at laget kan ta flere poeng og at vi kan vinne, så blir jeg happy. Men jeg vil ikke si et tall, men jeg kan komme tilbake til deg om en ukes tid. Ja, men da gjør vi det. Herlig, det var en fin liten introprat. Vi skal komme til det som denne podcasten og denne serien egentlig handler om. Vi skal oppsummere de seriekampene vi har spilt i måneden før. Da tar vi for oss april. To tap, to seire, en uavgjort. Preben, du var jo gjest i min andre podcast, som jeg styrte gjennom oppkjøringen, Obos Supercup podcast. Da snakket du om at du gledet deg til å møte kompiser i Strindheim. Mm. Første serierunde da, Strindheim hjemme. Hvordan var det å møte Strindheim? Det var tøft etterpå i hvert fall. Ja. Det var det, men jeg skal ikke undervurdere det, men men Strindheim er et godt lag, og de er gode på det de er gode på. Mm. Det er trykk, og det er kontringer. Og, det tok de oss på, rett og slett. Og da ble vi knallhardt straffet i Postnord også. Så det var kjipt etterpå, i hvert fall. For, som sagt, mange kompiser her. Ja, det var kanskje litt som satt igjen hos de, da, den her opprykksrusen og komme opp, mens vi liksom hadde, ja, og de skulle prøve å ta storebror opp og si da, av laget også. Mm. Så de kom ut til de kom ut i 110, dem, som vi hadde forventet, men ja, det er ikke alltid. Det var et litt arbeidsuhell, det var det. Mm. Videre, det skulle ikke bli så veldig lang cupreise på Grorud i år, som de kjære Levanger Preben, Frigg på Tørteberg i første runde. Fire mål i ekstraomgangene, 3-1 til slutt. Det blir jo ja, rett og slett fokus på serien nå. Da. Nidal, du kom vel inn rett før den kampen, du var vel med i troppen nå? Mm. Ja. Hva husker du av de ekstraomgangene? Nei, egentlig så har vi en veldig bra kamp de første 90. Vi står bra som et lag og har en del sjanser egentlig. Jeg kom vel inn der i 60-ene, og så krever jeg såpass mye av meg selv, så jeg mener jeg burde skåret på den ene sjansen jeg får. Men jeg synes laget greier seg veldig bra. Var litt uheldig med sjansene vi ikke greide å sette i golden. Og i ekstra ganger der, så føler jeg det var litt vi ble litt passive etter at vi skårte det 1-0-målet, i stedet for å fortsette å presse dem og tvinge på dem brudd. Da. Så ble vi litt for passive og lot dem ha med ball og komme seg inn i kampen igjen, og i stedet for å ro kampen i vår favor. Ja. Og så er det veldig kort tid mellom de to første målene, som dessverre kan skje, men det er godt å vite at gutta har respondert veldig bra etter den kampen. Absolutt, og det gikk jo, har jo bare gått veien rett og slett etter den kampen, ubeseiret på de siste tre. Og det startet i Bodø og Nordlandshallen borte mot Junkeren. Og da er det noe av det første som skjer i den kampen her, rundt 20 minutter dette. Da er det gule kort i bakhodet, da det gjør noe med spillet ditt også. Her er jo keeper helt på bærtur. Hva er det som skjer? Og det går i mål! Alvaro Pizarraia, hva er det du gjør? Ja, nei, han var på bærtur der, men ja, eneste han ikke sier her er jo at målskår er Preben Asp. Her er det vel, vi snakket litt om det før kamp, det er vel Simon Beck som klinker en ball i bakrommet der. Der kommer du spurtende Preben, og så kommer jo keeper voldsomt rusen ut da. Hva husker du selv av den situasjonen der? Nei, det som er at jeg husker til og med i fjor, for vi møtte Junkeren tidlig med Levanger også. Da snakket vi om at han keeperen her, han kunne gjøre mye rart da. Ja. Så jeg kunne nesten si at man var forberedt på at det kunne skje ting. Og så slår jo Simen en av sine mange langballer opp til meg da, og så
er jo bare å springe på han, og så ser jeg jo han kommer ut i stjerne der, så da er det bare å ta en touch forbi, og så prøve å sette den i mål. Så det gikk noe greit, det. Så det var godt å få åpnet kontoen. Ja, og skal vi se, men så, det er vel drøy minutter etterpå, rett etter at Bremen har sendt oss i ledelsen, da det skjer jo noe mer i den kampen der. En sann type scoring, det gjør noe med motivasjonen her. Pizzaraia ute igjen, og opp i taket der, ja. Såpass. Det går vi 1000 knas. En lampe eller et eller annet. Ja, for det er kanskje litt vanskelig å høre hva som, hva som skjer her. Nidal, får du med deg hva som skjer her? Ja, egentlig. Keeperen er på en av de bærturene sine som han var på en stund der, så klinker ballen opp i taklampen, da, og så bare raser den i masse glassbiter fra lampa egentlig, og så heldigvis da, så kommer han junkernspilleren vekk fra det området hvor det faller ned. Mm. Men det er jo masse sånne små glassbiter som er vanskelig å få vekk. Og det er vel første gang jeg har opplevd, eller noen gang sett egentlig, at det kan skje på en fotballbane, det er ikke det man tenker. Men det tar vel en halvtimes tid før det blir fiksa. Blir vel litt redd for at vi skulle miste flyet hjem der, kanskje en periode. Ja, både jeg og Frode Englund satt jo her i Oslo, og begge vi meldte jo frem og tilbake at nå begynner det å bli veldig tight med nå det siste flyet hjem til Oslo. Kan vi kjøre litt selvpromotering her da? Dette går det jo an å se på Grorud sin YouTube-kanal. Der lastes jo undertegnet. Selv laster jo opp alle høydepunktene etter kampene der, så det er bare å gå inn på Grorud IL på YouTube. Kan man se alle høydepunkter, inkludert det som skjer der med den lampa. Da må dere jo inn i garderoben, da, for som du sier, Nidal, det tar jo fort en 30-35 minutter å få renskap og fjernet alt dette glasskåret. Men hva er det som gjøres da i garderoben, Preben, for å på en måte holde seg i gang og holde fokus på kampen, når det blir såpass lenge? Ja, nei, det er jo rett og slett bare at vi holder oss i gang, står og prater om hva vi kan gjøre bedre, og hva vi må holde opp, for vi hadde jo startet meget bra i matchen her. Og så var det jo ubeleilig at vi skulle få den der, da, det stoppet, for hadde vi fått fortsatt, så tror jeg nok vi hadde scoret flere mål ganske tidlig etter det første. Men så mister vi faktisk litt momentum når vi kommer i gang etter pausen her og får en imot, men heldigvis så reiser vi oss da, ganske med en gang, så da ble det grei skuring i Bodø. Absolutt, det ble jo til slutt en veldig komfortabel dag på jobben det. Vinner EL 5-2, Luka Fajfric med sin første, Yasir Saad skorer 2, Musa Dubois også på skåringslista. Neste serierunde da, en av to opprykkskvalikfinalister i fjor i Tromsdalen, på papiret heller ingen enkel kamp på hjemmebane. Hva var taktiske planen der, Nida, før den kampen? Egentlig bygge videre på det vi hadde gjort borte mot Junkeren. Vi visste at vi kom til å møte et bedre lag, som du sier, opprykkskandidater i fjor, og har vel sikkert mål om det i år også. Så det var egentlig bygge videre på det, ha en bra treningsuke, ta hver økt av gangen, og så når kampen kom, så skulle vi være på og gjøre det vi har trent på i uka, og det følte jeg egentlig at vi gjorde fra første minutt. Vi gutta virka veldig gassed, kan jeg si det, ja, det i garderoben før kampen der. Så jeg føler vi følger kampplanen egentlig til punkt og prikke, spesielt med ball. Og da føler jeg at vi får tre kjappe skåringer der når de først kommer. Så det var egentlig veldig moro å se at gutta slipper seg løs og danner så bra connection sammen. Da. Det føles som om de vokser bedre og bedre. Mer tente og gira blir vel en direkte oversetning der. Men ja. Det er jo 3-0 etter pause. Preben deg selv, Simen Bekk og igjen da, Musa Dubois på skåringslista. Var det deilig å ha det resultatet? At det, for, altså, en ting å score tre, men de heller ikke slippe inn noe mot et lag som kunne spilt i Obos-ligaen denne sesongen? Ja, ja. Og Tromsdalen er solid. Vi møtte jo akkurat samme laget på høsten med Levanger, og da spilte vi 2-2. Så de er solide, så litt underkommunisert den seieren her for Tromsdalen, et bra lag, synes jeg. Så, men det er klart, når det er 3-0 til pause der, så man føler seg aldri helt trygg, men vi har hatt veldig god kontroll, så det var bare å bygge videre, som Nidal sier, og da var det ble jo greit, så fikk vi et rødt kort i andre veien der også, så da skjønner vi faktisk slippe oss ned og slippe inn et mål etter det da. Ja. Så det var ikke aldri kjempefornøyd med. Så. Men ja, det er seier. Det er det som teller. Ja. Det har jo blitt en del mål i Nidal, i hvert fall forrige sesong. Har du noe signaturfeiring? Ja, jeg har egentlig det. Jeg har jo kjørt en SU-variant, men hvor jeg avslutter den på litt annerledes måte enn egen måte. Mm.
Så vi får se om jeg drar opp den, eller om jeg har noen andre i kofferten. I kofferten, i lomma. Ja. Så jeg gleder meg egentlig å få satt den først og få vist den frem. Ja. Tror jeg vet hvor du skal. Ja, det var det. Ja. Jeg så det på smilet ditt. Vi må jo snakke om den her oksefeiringen til deg og Simen Bekk. Hva er greia der? Nei, det er noe, det er noe som holdes internt mellom meg, Simen og Seba. Akkurat. Så kan det henge at vi forteller hva det er etter hvert, men det holdes internt, så vi koser oss. Vi har det gøy. Det er vel litt som husker Vidar Øen Kjartansson kjørte jo en sånn settfeiring eller et eller annet sånt når han spilte i Vålerenga. Ingen som egentlig visste hva det betydde, så det er litt samme der. Ja, men ok, det blir jo spennende å se etter hvert. Dere visste i hvert fall hvor vår husfotograf Kenneth sto. Det gjør vi. Ja. Han har gitt oss beskjed om, det var vel etter, jeg tror det var etter Follo, så fikk vi beskjed, fikk kjeft for at jeg sprang feil vei når jeg skårte, så han hadde kommet mot han i stedet, så vi tar lærdom. Ja, men det er bra. Nei, men Kenneth har vært trofast fotograf for oss nå i siste tre sesongene, tror jeg, og han skal ikke ha noen betaling heller. Han sier bare at jeg kommer å ta bilder, så bare eneste han vil ha er navnet sitt på bildene. Så det er han... Kjempeflink. Han er veldig, veldig flink, og vi bruker mye bilder av Kenneth. Vi bruker nesten bare bilder av Kenneth, så det er et fint samarbeid. Skal vi se, hvor var vi, Manus? Vi var der. Siste kamp i april, den spilte vi forrige lørdag, bortimot Ullkisa. Moussa Dupa igjen da, skåret i sin fjerde kamp på rad. Hvordan har det vært å spille sammen med Moussa så langt, Nidal? Nei, Moussa er en fin og herlig gutt. Jeg har kjent han en stund før jeg kom til Grorud. Altid visst at han har litt undervurdert spiller egentlig. Altid vært en fin gutt og hyggelig kar å ha med å gjøre. Og vet alltid hvor jeg finner han og hvor jeg kan sette han opp i de beste situasjonene egentlig. Så Moussa er en herlig, herlig fin fyr. Og godt å se at han fortsetter å utvikle seg og bygge videre på det han allerede kan. Og det ser vi ute på banen. Det er bare herlig å se at lagkammeratene slipper seg mer og mer løs. Absolutt. Veldig mye bra mål på Moussa. Så husker jeg veldig godt den hjemme mot Lyn forrige sesong. Det ender 1-1 poengdeling. Vi snakket litt om kampen her før sending også, Preben. Er det et greit resultat, sånn kampen sett under ett? Ja, i bunn og grunn så er det jo det. Så er jo... Ja, vi skaper jo mer enn dem. Det gjør vi. Jeg har jo noen feite selv også, så med litt mer flyt så kan vi jo bikte til både 2 og 3-0, men alt i alt, de spiller oss lav til tider, og det blir mye springing på oss, så vi var sliten etter matchen, men 1-1, det er greit. Det er ikke alle som kommer til å ta poeng på Jessheim, det er det ikke, det er jeg veldig sikker på, så alt i alt ok. Mm. Da har vi gjennom kampene for april. Vi skal se litt fremover også. 4 kamper i mai da. 3 hjemmekamper, 1 borte. Første av de nå på lørdag i Eidsvoll-turen. Et lag vi jo møtte i Supercupen, og som du var med å møte, Preben. Da ble det uavgjort. Det er vel litt mer sånn at vi går for seieren nå. Ja, hvis vi skaper og spiller like bra som vi gjorde da, så skal jeg love deg. Da blir jeg mål i hvert fall. For da blir jeg minst 3-4, for sist var vi gode mot dem. Og at vi ikke vinner da, det er jo... Ja, det er nesten ikke det å tro, så ja, så lenge bare fortsetter å spille ballen til Moussa, så er det bare å få assist, så enkelt det. Så lenge han klarer å få styr på hodet sitt, og så etter han fikser en trykk, så blir det mål der, det er garantert. Så møter vi Kjelsås i byderby Nidal. Du har jo spilt mye fotball i Oslo. Hvor gøy er det å spille disse Oslo-derbyene? Det er alltid gøy. Det er mange kompiser og venner som pleier å dukke opp på de kampene, fordi man har ofte... venner på begge lag, så det betyr alltid ekstra å møte, kan man kalle det, rivaler i samme divisjon i området sitt i Oslo, så det er alltid gøy. Det er kamper som betyr mye, i og med at det er mot spesielt Kjelsås, som er et lag som har hevdet seg bra siste året i både cup og serie, så alltid greit å få vise seg frem mot gode motstandere og teste seg frem, alltid lete etter å bli bedre og prøve seg mot de beste, så de kampene er alltid mye tenning og mye kriging, men så handler det om å være voksen i hodet og få ballen i nota da, flest ganger i løpet av de kampene. Jeg vet at du har spilt noen kamper mot Grorud 2 i tredje divisjon. Har du spilt noen kamper mot A-laget til Grorud?
Det var med Oppsal når Grorud, det var året de rykket opp faktisk. Ja, 2019, ja, stemmer det. Ja, 2019. Det. Stemmer det. Så det var, endte vel 1-1 hjemme, tror jeg. Det var vel en straffeskåring av oss, av broren min, tror jeg, om jeg ikke husker feil. Ja, kan stemme, ja. Ja, men nei. Jeg kommenterte den kampen selv. Faktisk. Ja, riktig. Så nei, det har alltid vært, alltid visst at Grorud har veldig, veldig mange gode fotballspillere, både individuelt og som et lag. Så det har alltid vært gøy å møte dem, og jeg har jo mange venner der fra før av, ikke sant? Så å møte Grorud har alltid vært en sånn, og i den kampen her betyr litt ekstra mye, ja. Det var vel en av de få poengtapene til Grorud på tampen av sesongen der, og var jo litt sånn nervøs, for vi hadde jo Åsane, og kom bare ett poeng bak, tror jeg, til slutt, så det sikret det opprykket her på Grorud mot Fram Larvik. Vi skal ha en tur til, til Sandskogen også, Preben, til Skjøldars Blink. Hva venter oss der? Hva skal du si noe, Nindal? Hudden, sier Preben. Ja, det blir godt å komme til Trønder, på Trøndersk jord i en liten periode også. Men ja, nei, vi møter... Vi møtte et veldig, veldig solidt lag. De taper jo ikke lenger. De har jo knapt tapt siden ja, sommeren i fjor. Mm. Så de har et grunnspill som er meget bra. De har mye X-faktor. Så der får vi en nøtt. Og tar med oss poeng der. Vi går selvfølgelig for seieren. Selvfølgelig. Det er ikke noe som har smakt bedre enn 3 poeng mot dem. For dere er jo mye kompiser, selvfølgelig. Så, men poeng... Helst 3. Det er i så fall kjempestert, men vi får se. Mm. Og så ble jo Gjøvik Lyn da, siste motstander i mai måned, hjemme 24. mai. Bare notere seg datum der. De har jo startet med 4 tap på sine 4 første. En tung start der, så blir det jo spennende å se når vi kommer så langt også. Preben, fra Steinkjær. Spilt ungdomsfotball i Egge. Ja. Er det også det som er barndomsklubben? Det er barndomsklubben, så det er hjertet mitt ligg. En eller annen gang så skal jeg tilbake dit og kose meg. Hva husker du av den tiden din som guttespiller i EG? Nei, fatteren var trener til meg i 11 år. Så ja, om jeg skal takke en, jeg vet ikke, han hører ikke på Lell, men han skal få seg en liten takk. Men det er mye krangling og mye kos. Det var veldig, veldig fine år, og har jo mye... Alle barndomskompisene mine der, og de driver og går rundt på Steinkjer med Grorud-drakt, blant annet. Ja. Så de følger med, og det var en veldig fin tid, så det er der grunnarbeidet er gjort. Ja, for selv om jeg prater om den dialekten jeg har, så har jeg jo 2 foreldre, begge fra Trøndelag, og min far er jo fra Steinkjer. Mm-hmm. Og han, når jeg sa at jeg skulle spille en podcast med deg, så ba han meg om å nevne et navn Trond Asp. Mm, er det din far? Det er fatteren, vet du. Ja, for min far har jo et minne fra 94, hvor Steinkjær var målforskjell unna opprykk til det som vel nå er Obos-ligaen. Så skal jeg ikke nevne det så mye mer, pappa, jeg vet at du hører på. Men da vet vi det, Trond Asp, din far. Han er altså en Steinkjær-legende, eller? Ja, han snakker vel fortsatt om, de møtte vel Lillestrøm når de vant serien i... Ja, jeg vet ikke om det er hvordan årstallet var, men han snakket, han skår 2 mål da, så det er jo det han snakker om enda. Så jeg har enda ikke fått sett noen videoer av det, men han snakket om den, så ja, var vel habil fotballspiller i hvert fall. Mm. Vi må en liten tur innom 2018-sesongen. Da spilte du for Egge i G19 og G16, ja. Ifølge det fotball.no. Da skårer du 51 mål på 27 kamper. Ja, det var jo sånn... kelk, så jeg kunne springe i bakgrunnen det, så det var... Nei, det ble jo litt mål, det ble jo det. Så vet ikke, jeg var alltid registrert heller da, så... Det var mye, altså på det meste så skårer du jo 4 og 5 mål per kamp der. Det er mye av det som er registrert. Det var min type fotball. Det var skreddersydd, så det var fint da. Fin sesong, så dro jeg vel til Steinkjer en liten periode etterpå. Og så langt denne sesongen da, har du vært spisspartner i tospann med Didrik Sereba og Luka Fajfrić. Hvordan har samarbeidet vært med de så langt? Nei, det blir bare bedre og bedre. Luka, det er jo det siste kampen, og de er jo relativt like da, men Luka er jo en som klarer å komme seg ut av de mest utrolige situasjonene for hele vent, og begge to er gode i kombinasjonsspillet, så jeg koser meg med det jeg spiller med. De spiller meg veldig god, så... Det er 2 kjempespillere. Mm. Nidal, en oppskrift som funket veldig godt for Nordstrand, i hvert fall siste året, har jo vært deg selv, Fajfrić og Oliver Midtgaard. Mm. Og er du og Luka igjen i samme klubb? Hvordan er det å spille med Luka her? Hvordan er det å spille med Luka generelt?
Nei, det er... tror jeg det er to ærlige personer som er ganske direkte med hverandre, på godt og vondt. Vi liker å få høre det fra hverandre og vite hvor vi vil ha hverandre og hva vi krever av hverandre, selvfølgelig. Og det er egentlig ganske godt å vite at du alltid får en ærlig mening tilbake. Så det er alltid fint å spille med Luka, som jeg kaller han. Så nei, digger å spille med han, og vi har ganske bra kombinasjonsspill sammen, og egentlig føler at vi begge vet hvordan vi selv foretrekker å spille sammen. Så den link-upen har vi egentlig funnet ganske raskt fra jeg kom til Nordsjøen der. Så har vi jo hatt noen kombinasjoner som har ført til mål sammen, så vi har et par feiringer på lur klare. Ja, men det er bare å glede seg til. På fotball.no så står dine første kamper oppført i 2013 for Oppsal. Mm. Er du trass opp gutt? Ja, altså jeg har vel spilt mest av tiden min i både Oppsal og Vålinga, men jeg er opprinnelig Tveita. Ja. Det er Tveita jeg er fra. Det er der jeg begynte å spille fotball. Men Oppsal er en fin, fin klubb, og det er der jeg har brukt store deler av tiden min på. Så ja, du kan vel si at jeg er begge deler av Tveita og Oppsal gutt. Mm. Hvordan var den her fotballgenerasjonen når du spilte i Oppsal da, som kom opp og så opp mot A-laget der? Hvordan var den rundt 98-99 generasjonen? Nei, det var en veldig fin generasjon. Det var jo gutter som jobbet hardt og presterte. Vi var jo ofte et lag som var litt sånn undervurdert. Sånn, men når vi møtte andre klubber som Skeid, Vålinga og sånne ting, så tenkte de jo aldri at oi, her skal vi få kjørt oss. Men ofte så stakk vi av med seieren, så det var jo veldig fine årganger. Nå har ikke jeg veldig mye med 98-årgangen, ja. Men spesielt 95-96 og 97-årgangen var fin. Der har jeg veldig gode minner. Så de er minner som jeg har tatt med meg videre, og som har egentlig hjulpet mye på karrieren min fremover. Jeg tror jeg blandet litt der, bare i hvilken vei jeg skal opp eller ned på tallet, men det har vi mer på 96-97. Mm. Men det finnes jo flere fotballspillere med Lulanti som etternavn. Ja. Samuel Lulanti. Ja. Har jeg også kommentert litt, spesielt i 2019. Hvor viktig, det er vel broren din, ikke? Stemmer. Hvor viktig har han vært for deg? Nei, han har vært veldig viktig. Han har, fra jeg har vært liten, så har jeg alltid sett opp til han. Han har egentlig vært forbildet mitt, både på banen og utenfor. Han er en veldig fin støttespiller. Jeg snakker veldig ofte med han, både etter treninger og etter kamper. Og så har det vært noen ganger hvor det har vært litt korrigering fra han, faktisk i pauser, under kamper. Så han, fantastisk. Jeg kunne ikke ønsket eller drømt om en bedre bror, sånn sett. Så han har betydd veldig mye for meg, og egentlig vært en pekepinn da, på hva han har gjort og hva han har levert, og satt standarden egentlig, og brukte han egentlig da, som en motivasjons, hva kan jeg kalle det, drink eller noe, for å, for å yte det beste og jobbe hardt videre liksom. Han har jo alltid sagt til meg at uansett hva som skjer, om det går dårlig eller bra, så må du bare omstille og tenke neste og bare kjøre på. Du vet hvilke kvaliteter du har og hva du kan bringe til laget, og at laget ikke liker å møte deg, så du må bare stole på deg selv og slippe deg løs rett og slett, og ha det gøy med fotballen. Og det har hjulpet veldig mye. Så jeg slet jo litt tidligere i veldig ung alder at selv om jeg kunne score 2-3 i kampen, så tenkte jeg på den feilpassingen jeg hadde. Mm. Men det har han faktisk hjulpet meg veldig mye med når jeg var yngre, så det, han setter jeg veldig stor pris på. Han skal ha veldig mye cred for det han har gjort for meg og gjør for meg generelt i livet. Han hører på i hvert fall, for det var mye fine ord. Så ja. Han må høre på. Jeg bare sender det til Sami. Det har blitt en del mål Nidal de siste årene. Har du noe, er det et eller annet mål som står frem, som du husker i en eller annen kamp? Ja, det må være, hvis jeg skal ta nyere tid, så må det være borte mot Mjølner. Så har jeg to goller som kommer på direkte sendt TV, hvor jeg drar av 4 eller 5 mann på første gollen. Og andre målet er vel hvor jeg sender han inn i pølseboden på en ganger 2 ballroll. Så det er vel borte mot Mjølner der. Det er to goller som jeg i hvert fall setter veldig høyt. Da. Så var det veldig gøy å komme opp til Mjølner der og få høre at vi skulle få kjørt oss bort mot Nordlaget. Og så endte det med at de fikk kjørt seg i stedet for som et lag, så det var veldig gøy egentlig. Preben, er det noen mål du husker ekstra godt? Ja, det er jo et med Tødd. I 2022, eller ganger. Så skårte jeg 2-0-målet, 90 pluss 3. Fikk ballen på egen halvdel og sprang og rundet keeperen og rundet spillere og litt forskjellig. Men det var det, altså.
Jeg husker, det er, altså som fotballminne, så er vi møtte Rosenborg i cupen også i 2022. Mm. Og da, ja, personlig så gikk det jo veldig bra, men jeg fikk ikke målet da, som jeg skulle ha skårt 3 mål i løpet av et kvarter. Mm. Men hvis det er mål, så må det bli det mot Hødd, ja, tror jeg. Mm. I senior, i hvert fall. Ja. Ja, men da satser vi på at det blir flere denne sesongen for begge to. Da er vi rett og slett gjennom. Preben Nydahl, takk for at dere kom begge to. Takk for at vi fikk komme. Yes, veldig, veldig hyggelig. Så bra. Så ønsker vi masse lykke til mot Eidsvoll-turen på lørdag. Takk for at du som har hørt på, har hørt på. Abonner på podcasten i din favorittpodcast-spiller. Følg Grorud på alle våre sosiale medier. TikTok, og der er vi også. Der er det mye bra innhold. Mitt navn er Stian Kjelstehammer. Takk for nå.